Dagens Brasil er kjent for solfylte strender. Dagens Brasil er kjent for fantastisk fotball. Dagens Brasil er kjent for kruttsterk kaffe, sensuell samba, fortryllende forfriskninger, og kanskje ikke minst, deilige damer. Det er så definitivt et ferieparadis Kristusstatuen i Rio de Janeiro skulle utover. Men hvem står bak? Hvem var det egentlig som fant dette ferieparadiset? I en av Rios bortdemte bakgater ruver et svar beskjedent. Statuen av Pedro Alvarez Cabral. Det er antatt at Pedro Alvarez Cabral ble født i den lille innlandsbyen Belmont året 1467. Han ble født inn i en rikmannsfamilie med blått blod i årene. Hans far, Fernão Cabral, guvernøren i området, var også medlem av rettsvesenet i Portugal. Som vi skjønner, hadde Cabral-familien stor innflytelse i landet på den tiden. Det var nemlig ikke gjennom ressursmangel unge Pedro senere skulle få sin eventyrlyst. Det at Cabral hadde eksellent trening i navigasjon og var en erfaren sjømann, kan bevises ved at kong Manuel I av Portugal så på han som kompetent nok til å fortsette Vasco da Gamas arbeid. Han fikk også i oppgave å introdusere kristendom til stedet han dro, og for å oppnå dette hadde han også tillatelse til å bruke væpnet makt om nødvendig. På grunn av dette hadde han med seg prester på 1500 manns store følge. Den 9. mars i år 1500 dro en flåte på 13 skip ut fra havna i Lisboa, med kurs overrukket fra Vasco da Gama personlig. Kursen ble satt mot Kapp Verde med tanke på å unngå de vindstille kystene langs Guinea-bukta. På Kapp Verde måtte Luis Pires sitt skip dra tilbake til Lisboa som følge av dårlig vær. Resten av flåten tok en bevisst mer sørvestlig kurs, og den 21. april kom det et fjell til syne, som man skulle kalle Mont Pascal. Dagen etter gikk Cabral i land i det vi i dag kaller Brasil, og tre dager senere, den 25. april, kom resten av flåten inn i havnen som ble kalt Porto Seguro. Cabral var klar over at dette landet lå øst for linjen Pave Alexander den 6. hadde tegnet, og sendte bud med André Gonçalves tilbake til Portugal om dette funnet. Og siden han trodde at dette nye landet var en øy, kalte han det for Det sanne korsets øy, eller Ila de Vera Cruz. Han la krav på landet ved å reise et kors og holde en religiøs seremoni. Jernkorset som ble brukt står i dag i det hellige kunstmuseet i Braga, Portugal. 3. mai 1500 setter Cabrals flåte kursen østover igjen, foreløpig med Kapp det gode håp for øyet. 25. mai når de den afrikanske sydspissen, men kommer ut for en kraftig storm som utmanøvrerer og ødelegger 4 av de 11 gjenværende skipene. De 7 restrerende fortsetter mot India, med Mosambik, Tanzania og Kenya som stoppesteder, kommer de omsider fram til krydderets land. Under kryssningen av det som i dag heter det indiske hav, faller imidlertid nok et skip av flåten. Et skip som senere skulle rapportere tilbake om å ha funnet den afrikanske øya Madagaskar. Cabral fortsatte til India for å bytte til seg pepper og andre krydderarter, og han opprettet en fabrikk i handelsbyen Calcutta, hvor han ankom den 13. september i år 1500. I Kutchi og Kanur forhandlet han også til seg nyttige traktater. Etter en kjede av ulykker toppet av 2 dagers bombing av byen, måtte Cabral den 16. januar 1501 vende snuten hjemover. Han ankom sitt kjære fedreland Portugal den 23. juni med bare 4 av de 13 skipene han hadde forlatt Lisboa med, den 9. mars 1500. I sine siste år sier ikke historiebøkene stort mer om Pedro Cabral, bortsett fra at han sovnet stille inn i et kloster i Santarém i Portugal i 1520. Cabral gikk i døden uvitende om at han er kreditert oppdagelsen av det som i dag er verdens 5. største land. Så da er det kanskje ikke så rart at brasilianerne selv er litt usikre på hvem denne statuen, en bortdemt bakgate i Rio, skal forestille.